This is live! Ja, da må vi sjekke at alt er i orden. Det var det ikke, men nå skal det være i orden. Si ifra i kommentarfelt hvis det suger som vanlig. Ja. Ja, da er vi tilbake igjen med Bodshow. Denne gangen har jeg også fått med meg en som jeg egentlig ikke kjenner. Så det blir spennende. Det blir spennende. Hun har allerede innrømmet at hun er fyllesyk. Jeg vet ikke om hun har vært på grottefest, men vi finner ut av det. Vi finner ut av det, og det er bare gøy. Jeg håper de fleste er fyllesyke. Det er en nice, nice ting. Oi, jeg satt her nettopp en tirsdag, og det er en torsdag. Det gir jo ikke... Det bygger jo ikke tillit at verten for Bodshowet ikke vet hvilken dag det er. Men sånn er det av og til, sånn er det. Jeg håper dere har det bra alle sammen. Høsten har jo kommet til Bergen, og det er jo... Ja, det er noe bare sånn det er. Det er noe bare sånn det er det ikke det? Nå er det vel drittvær frem til jul, og så får vi glede oss til den korte, korte sommeren vi har, som ofte treffer... En av de tre sommermånedene. Det er det vi har å se frem til. Det er litt sånn at global oppvarming, ja, globalt sett en horribel ting. Vi får vel litt bedre sommer i Bergen. Jeg sier at det er verdt det, men jeg sier at det er deilig at det er kirsebær på toppen. Jeg fikk tilsendt en mystisk... Du vet når noe er for godt til å være sant, jeg kan jo først vise den, men dette er for godt til å være sant. Og det har ingenting med Mia Hunvin å gjøre. Siamese twins and a vicious legal battle over right to masturbate. Da er det historien at han ene er liker menn og den andre liker damer, og så er det ja, de har bare et rumpull og en penis, og så er krangel. Det er sjekket opp i dette her Valdegutten, og Det stemmer jo ikke i det hele tatt. Det hele bygger vel på en misforståelse, for det at han er det er en kjærlig familie. Det er en kjærlig familie. De to er brødre, og de kysser hverandre på barn god natt, og så har de en lillebror stå vare på dem, og så finnes det et bilde på nettet der lillebroren kysser han igjen. Noe som kan se ut litt sånn kjæresteaktig på munnen, for det er ikke alle som er der. Det er ikke alle som er der. At de liker den her kjæreste kyssingen på munnen med familiemedlemmer. Noen er der, noen er ikke der. Disse her kunne gått begge veier. Eller, de kunne jo ikke det. De måtte gått samlet en vei. Men de er fra litt sånn midtvesten i USA. Det er ikke den kulturen som er sånn klisjé-messig er mest affeksjonsmessig overfor hverandre, som viser mest offentlig. Det er en kultur man forbinder med litt mer protestantisme og pietisme, og ja, litt sånn norsk levemåte. Det er ikke så mye kyssing på leppene i Norge. Det er sånn man utelukkende gjør med damen, og så gjør man det ikke så mye med familien. Det er ikke sånn at jeg går bort til farmor, greit nok kunne dø, men det var ikke sånn at jeg gikk bort til farmor og ga henne et smellkjøss midt på truten. Det gjorde jeg ikke. Det lå liksom ikke i min natur. Men disse er tydeligvis veldig kjærlige, og jeg fant en herlig video. Jeg ble litt fascinert, jeg begynte å google disse her. De er verdens lengstlevende siamesiske tvillinger. Noensinne, eller i hvert fall som vi vet om. Som er imponerende nok i seg selv, de døde nettopp av COVID-19, mest sannsynlig. Ronnie and Donnie Gallion have never been apart, not even for a second. They're one body, but very much two human beings. Locked together face to face, even the simplest tasks are a challenge. They didn't expect them to make it through the night, let alone for 57 years. They've confounded everybody with that. Ooh, was I mean back then? Ronnie and Donnie are the world's oldest conjoined twins. Don't cut my face. I got you. For almost six decades, every day of their lives has been full of cooperation and compromise. I use my right hand. Donnie uses his left hand. Left hand. Their story is one of brotherly love.
not just between Ronnie and Donnie, but also with their younger brother, Jim. Jim, I'm more of a lover, not a fighter. They're sometimes their own worst enemies, but most of the time they're their own best friends. Love, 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 love. All right, dude. Be good, be good. Now, with Ronnie and Donnie's health declining, Jim wants to help his brothers fulfill a lifelong ambition. Avid sports fans, the twins' dream is to go and see their American football team play. Rah, rah, rah. Ses boom, bah. Ouch. But achieving this goal won't be easy, when even getting out of the car is a real challenge and the game is happening 800 miles away. Each year is a milestone. Who knows how far they'll go? This is Ronnie and Donnie's life. Two people who must live as one. Det er litt koselig. Og det var så mye der. Det var så mye jeg lurte på. Hvorfor er favorittlaget deres 800 miles unna? Det er... Altså, det er for langt det. Finner et nerve. Det er jo som om jeg skulle heide på Tromsø. Og hele tiden insistere på å gå på hjemmekampene til Tromsø. Det hadde vært veldig upraktisk. Jeg heier på Brann. Og det er upraktisk nok i seg selv. Det er ganske drit det. Men det er så man gjør det. Man heier på det nærmeste laget, og så bare går man med det. Hvorfor skulle jeg velge et lag som var så langt unna? Nei, det var mye spørsmål der. Og så var det så myk. Det var litt sånn pinlig. På det klippet der, et par og 60. Begge to et par og 60. Selvfølgelig begge to. Det er jo ikke sånn at han ene er 62, og han andre 58. Men de var mye mykere enn jeg noensinne har vært. Herregud. Jeg håper det har noe med leddene der som gjør eller noe sånt. Hvis de har trent seg med yoga opp til det der når de er 62, så... Ja, det er bare nok en påminnelse om at min kropp forfaller i et forrykende tempo, og at det aldri har vært sprek. Ja, men det, og det er også de har én penis, og uansett om begge og hva de liker. Du spør jo deg selv, har de onani? Hvordan gjør de det? Hvordan gjør de det med onani? Hvordan er onanien i et sånt brødreforhold? For det er én penis, masse hender, to hoder. Det er mye der. Det er mye der, og tar de det på tur? Det er så mye. Dessverre er de døde, så vi kan ikke spørre om det. Og de var ikke døde av covid-19. Det var bare noe jeg sa for å være morsom. Det var litt sånn tidsaktuell humor. Det er typisk med det. Men det fikk meg til å tenke på min familie. Den seksualiteten har... Vi har aldri vært sånn åpne. Vi tror vi er ganske gjennomsnittlig norsk når det kommer til seksualitet. Det er ikke noe man snakker så mye om. Og det å se på filmer der det plutselig... Spesielt filmer det kom overraskende sex. Det var alltid ubehagelig. Og det er fortsatt ubehagelig, ikke sånn at jeg synes det er ubehagelig nå. Jeg satt også på bare parterapi med min sviger. Jeg synes det var til tider litt... Ja, det var ikke vondt, men det var litt sånn små... Det var litt sånn, litt kleint, rett og slett. Du snakker veldig mye om suging, Kevin. Mye suging og sex og alt det der greiene. Og det er ikke det du har lyst til at skal være underholdning. Selv om det funket, vi lo i, men det var litt sånn, må vi snakke så, må Kenneth snakke så mye om blowjobs, Kevin, måne. Men jeg husker det pinligste når det kommer til samleie på film og familie, det var en gang jeg så Jerry Maguire, og det er ingenting i Jerry Maguire og cover, ingenting, vi leide VHS på den tiden, dette var i 1997, eller tippe, det var 1994 kanskje, jeg var enda yngre. Ingenting som tilser at den romantiske komedien skulle begynne med en brutal, nesten voldelig sexscene. Men denne scenen her kom på når jeg satt i sofaen, kanskje 2 centimeter fra min lille mormor, som hadde kallenavn Spurven. Ikke at det er så viktig, men det maler et bilde. Det maler et bilde. Don't ever stop fucking me! Det er ikke det du har lyst til å se. Det er ikke det du har lyst til å se når mossen, som ingen kalte henne, når mossamossen, som ingen heller kalte henne, sitter rett ved siden av deg. Don't ever stop fucking me! Heldigvis var han god nok i engelsk, jeg kan spørre hva han mente med det. Og det sto sikkert, kjenner jeg norsk oversetter rett, aldri stopp å knulle meg.
Eller kanskje det stod aldri vaginal penetrerende. Jeg synes ofte det veldig rare tolkninger av grove ting og vice versa. Av og til så kan de si noe sånn koselig sånn, ja, vi hadde noe sånn liten kos i kroken, og så det oversatt, vi knullet i rassen eller et eller annet, så de var alltid sånn av og til så det helt på bærtur. Jeg har sett mye grov teksting til forholdsvis koselige ting. Jeg kan jo engelsk ganske bra. Nå håper jeg at Mia-moren kommer seg på snart, for jeg har et par høner å plukke med henne. Men jeg har også en høne å plukke med. Nå er jeg ikke sånn veldig å snakke om sport, og det tror jeg de fleste er glad for. Men av og til så dukker det opp noe sportslig som nesten må tas tak i. Og jeg føler bortedrakten til Wolverhampton i år er såpass drøy at vi må rett og slett bare dvele litt med det. For det, bortedrakten til Wolverhampton ser nå sånn ut. Og de har tradisjonelt sett forholdsvis ganske stygge drakter for oss som ikke er så glad i oransje og svart. Og deres drakter er veldig preget av det da. Men hva i hell? Hva i Haugesund er det som skjer med den drakten her? For det første er de sponset av noe asiatisk bettingsgreier som er ganske pinlig. Logoen er ikke kul i det hele tatt. Og for det andre så ser det ut som en vesttysk fotballdrakt fra 70-tallet. En herremodell, og så en mann som står med et håndkle. At det er liksom håndkle over puppene til mannen. At de har kombinert de to lukkene i en bortedrakt. Og det vet jeg rett og slett ikke om jeg skjønner hvorfor. Jeg skjønner rett og slett ikke hva de har tenkt på i det hele tatt. Hva er tankegangen bak den drakten? At vi ikke er lei av litt sånn... Har ikke vi lyst til å se hvordan det ser ut om mannfolk spiller med håndklær over puppene? Ikke det er det folk ser fotball på for tiden? Jeg vet da, søren. Jeg har en ny... Et nytt spørsmål om smak til dere. Jeg er jo en smaksfyr. Jeg liker smak. Jeg er veldig glad i mat, jeg er veldig glad i søtsaker. Jeg er glad i mest. Det eneste jeg liker er muggost og sursel og råtne fisk. Fermentert fisk har jeg aldri... Nå skal jeg innrømme, så jeg har ikke prøvd det så mye, men jeg så på Gordon Ramsay. Hadde noen som har sett Gordon Ramsay når han er i Norge? For han spiser rak fisk der. Det er råtten fisk da. Og jeg skjønner ikke det der greiene med å spise rotten. Av alle ting fisk. Jeg kan skjønne kimchi, det er litt sånn spennende, det er veldig hipster. Men det er i hvert fall bare rotten kål. Rotten fisk. Fisk er i utgangspunktet litt der ute. Og så trenger han ikke noe rotten smak i tillegg. Det gjør han ikke. Jeg tar ofte litt sitron på for å fjerne den verste fiskesmaken er. Det må jeg ærlig innrømme. Og jeg kan ta tran med det, men jeg dropper sitron. Jeg tar tran min som jeg tar faresen min, men dropper sitron. Så synes jeg denne råta-greien der er kjipa. Men jeg er veldig glad i maten generelt sett, og jeg skulle gjerne ønske at jeg likte blåmuggost. Det ser veldig fancy ut, det ser veldig voksent ut, men jeg har aldri fått smaken på det. Men friskis eller lollipop, hvis ikke du liker det, så er du psykopat. En av tingene er bedre enn den andre. Hva synes dere? For jeg er helt klart på den ene av de. Mens jeg så på Twitter at det var noen som var helt på den andre siden, og jeg var litt overrasket over at noen foretrakk den. Vi kan komme tilbake inn til det, for nå ser jeg at det er en fyllesyk dame nede i hjørnet her, så skal kanskje få på skjermen. I det hjørnet? Leien! Hei, Kristoffer! Hvordan går det? Det er kjempebra. Jeg ser ikke at det går bra med meg. Sitter du der litt i mørket? Det er øynene mine. Du ser jo det. Det går dritbra med meg. Du ser alltid bra ut. Slutt å tulle. Du er jo... Har ikke du vært modell da? Nei.
Jo da, du var... For bete. Du var ikke du for bete? Ja, de har aldri selt færre abonnementer enn det året. Du var jo dame som smilte med det brevgliset. Det husker jeg for. For det var aldri sånn, er det hun der fotballspilleren? Er det hun som står der og smiler? Fotballspiller? Nei, håndballspilleren, beklager, beklager. Ja, det ser du. Men jeg har sett det på Instagram, og du er faen god med beina også. Hva sa du? Jeg har sett det på Instagram, du teste en ball i krysset når du spilte med dine barn. Ja. Fan, og du, nå har du gjort research. Men jeg trodde du sa noe annet, så jeg ble veldig satt ut. Ja, jeg kan med beina. Ja, du er god med det meste. Jeg har jo kjørt rundt med søsteren din i ganske mange dager i løpet av høsten og vinteren. Og hun har skrytt masse av det, altså. Hun er glad i det. Men har hun det? Ja. Men du vet jo, hun har jo bare meg, sant? Og så flyttet jo jeg hjemmelig fra Bergen ganske tidlig, så det kan jo bare være sånn nostalgiskryt. Ja, men nei, si du vet ikke sånn. En av tingene passer sikkert sånn, synes jeg var litt for mye egentlig. Jeg spurte henne i dag om hun hadde noe på det, og så fikk jeg to ting, og det ene var veldig sånn koselig, og synes det var veldig gøy at du ble kalt Knut. At du var veldig, veldig lik en gutt som het Knut, og valgte å gå som Knut i 89-årsalderen. Ja, pappa tok i bildet med en og lekte med Barbie dere, så det løpte han for sånn Knut-leker med Barbie. Så, men før det så kalte han meg tjukken, så er det ikke rart at ting har blitt som de har blitt. Ja, du har blitt mobbet av din far. Den siste historien involverte også din far, men jeg vet ikke helt om han passet seg for. Jeg vet det. Hvis hun har, jeg skal gitte hva hun har sagt. Ja. Ja, greit. Fordi at han nå må krasje. Ja, veldig upassende krasj rundt Knut sin alder. Jeg har jo vært sammen med en annen som var en jente. Og, for jeg var jo egentlig ikke til jenta. Ja, det er bare Kristoffer, nå ser de rart meg her. Det er bare Kristoffer jeg snakker med, det er bare å ta det rolig. Og da husker jeg min søster sa sånn at, åja, det er sikkert fordi at jeg krasjet med tissen til pappa. Og da tenkte de kanskje at det var det. Han var så høy, sant? Oi, kul. Men nei, jeg var så høy. Og så skulle vi ut og hente noe på kjøkkenet, så jeg var sånn, yes! Det var fy faen, da har du fått meg ut på etter 5 minutter. Men det var da teorien til min søster at det skyldtes det. Og så hjalp jo ikke det å bli kalt Knut heller, så de har forvirret meg. Ja, men herregud. De er forpliktet til å si at de er glad i meg. De er det. Jeg har også snakket med noen som, hva var det de sa? Du skulle hilse fra hytten? Hils fra hytten i Dal. Er det sant? Kjenner du de? Jeg tror jeg kjenner jævlig mange du kjenner. Jeg kjenner ikke deg noe særlig, men jeg har vel truffet deg en gang eller to, men jeg kjenner jo ikke deg noe særlig, men jeg har sett noen bilder i dag, og der plutselig dukket opp Fride fra Fana Gymnas på et bilde, og så dukket plutselig Espen opp med hils fra hytten, og så er det en sånn at Dave Spilde som hadde masse historier. Masse. Å, herregud, det er jo gøy. Ja, hytten, det var i ungdomsårene. Der så vi på... det gikk mye rap da, det var NWA kom da, og så vi på den der, fuck, hva heter min, han er Ice-T, er det så, kan jeg bare bable i vei? Ja. Jeg skal ikke være sånn, det har det vært dritig. Vi så på New Jack City, heter han det? Ja, jeg husker den, jeg er like gammel som det. Vi er 77. Ja. Er vi 77, er vi det? Det er mer skremmende at du også er det. Helvete, vi er 43 nå. Jesus. Ja, New Jack City husker jeg godt. Det var jo... Bein har den. Men jeg var jo litt sånn, den er bein har, ja. Men jeg tror de gjorde andre ting enn den hitten enn jeg gjorde. For jeg var jo begynt å spille litt mer håndball. Jeg tror det er mange som har mye mer oppblomstring. Oppblomstring, unnskyld, blåstring.
enn jeg hadde i den hitten, men det kan kanskje Dave og Stefan og de andre snakke om. Ja, jeg fikk også vite at du var, ja, at du var veldig flink til å låne VHS-kassetter av folk, og så bare lånte du det videre til andre. For denne her er fra samlingen. Den er fra samlingen til Espen nå. Den har han lånt av deg. Nei, er det sant? Ja. Tenk at han fikk den videre. Det er Simpsons, ja, nummer 26. Tenk at sånn holdt vi på. Men jobber Espen og deg sammen enda? Ja, litt her og der. Dave har jo vært mye i LA i år, men nå pendler han vel. Han er litt tilbake i byen. Byen han kommer fra. Byen du også kommer fra. Kommer du noen gang tilbake? Nei. Du har blitt østlending. Nei, men jeg kan ikke komme tilbake. Det blir for dumt. Det blir for dumt. Det går ikke. Jeg husker det var når jeg bodde i Danmark, så fikk jeg et brev, og det er helt utrolig at det kom fram. Det. Jeg føler nesten at det var bare sånn Mia Hunvin, København, Danmark. Og så var det sånn snirkelig. Det her var liksom før alle den der nettrollet. Jeg unngikk liksom det. Men det var sånn snirkelig skrift. Gammel mann selvfølgelig, sikkert. Det kan være dame. Det kan bare være en snirkelig skriftete person. Der sto det i hvert fall, håper du aldri kommer tilbake til Bergen. Hva var det du hadde gjort da? Jeg vet ikke. Masse sikkert. Jeg har jo sagt mye dumt da. Ja, det går bra. Ja, men jeg har jo ikke... Altså, jeg har jo fått med meg at du har sagt masse dumt. Du sa det med Playboy denne gangen som blåste voldsomt opp. For det er en ting som henger med hvis du googler mer. Men tenk at det var 20 år. Ja, men 20 år var jeg. Se på de idiotene på Paradise Hotel og X on the Beach, sant? Man skal jo ikke gi mikrofonen til en 20-åring. De tror de er voksne, men de er ikke det. Ikke du glad at vi slapp unna alt det her sosiale mediedritet? Vet du hva? Dette har jeg tenkt på. Det tror jeg hadde skadet meg den gangen. Det var nok med aviser og folk som faktisk hadde brukt tid til å skrive et brev, ta frimerke på, poste det. Altså... Nei, og så skulle du fått alle de andre. Nei, jeg er veldig glad. Jo, det var mye mer imponerende med de som faktisk skrev sånne hatmeldinger før. For da måtte de faktisk, de måtte kjøpe ting. Og, altså, de måtte kjøpe sleike papir, de måtte sleike, de måtte gå, ta frem gåstolen og hakke seg ned over asfalt ned til nærmeste. Og det var ikke butikk, de måtte ned på et postkontor. Ja, det var det også, men man kan jo si sånn som folk som blir periodert, jeg har diksjonen min er litt av i dag, det må du tilgi meg, men sånn, og det er en ære, og det er en ære på hatmail, jo da, det er sant det, nå er det i hvert fall det. Jeg tror det er mer et sånn tegn på at du har blitt så og så stor kjendis, eller så og så stor innenfor underholdning, at du, sånn som Taylor Swift, altså hun har jo mange hatere, og det er fordi at hun er såpass flink og er såpass god og såpass kjent, ellers ingen som hadde brydd seg, så på den måten er det litt stas, men ja, det var klok sagt, jeg er enig. Jo, men det er fordi jeg streber etter å få hatere, jeg er ikke der enda, det er litt bitter. Jeg kjenner andre komikere som jeg egentlig ikke synes er bedre, men de har mer hatere, og det blir litt sånn har du ingen? Nei, ikke noe sånn, ingen som har snirkelig skriftet til meg eller gjort noe. Det er noen som har kommet bort til meg etter, jeg husker en gang så sto jeg på et show, jeg synes det gikk veldig bra, og så kom det en veldig, jeg var single på den tiden, så kom det en veldig pen dame bort til meg, og jeg tenkte sånn, ho, her er det liksom, endelig skal jeg også høste av kjendislivet, og så er det en som tar, som blir veldig såret. Han ble veldig leise. Og så hadde jeg sagt så mye stygge ting. Nei, jeg hadde sagt så mye rare ting. Så jeg visste ikke helt hva det var. Så jeg kunne liksom ikke stå der og sånn. Ja, var det abort eller var det dverget? Så jeg bare gikk. Jeg bare sa, beklager. Så, men er det det styggeste noen har sagt til deg? Jeg ble veldig såret. Nei, det var en gang på en firmajobb der jeg sto på en av de båtene som legger fra Kais i Bergen, Showboat, så sto jeg inne på en sånn og hadde underholdning. Og det verste med sånne ting er jo at du er der med de du har underholdt, så hvis ikke det går sånn superbra, så er du ganske drit å liksom være støkk med de da, for du er midtfjord, så du kan ikke bare hoppe, du kan ikke bare legge på svøm. Det er ikke god nok kondis til, og jeg brystsvømmer, og du druknet. Så jeg måtte jo liksom bare være der på den båten, og så skulle jeg gå av da, så kommer det en fyr borte med, og så begynner han å
Jeg setter spørsmålstegn med hvorfor jeg bare gjorde narr av kristne, hvorfor jeg ikke gjorde narr av muslimer også. Så han var veldig fornærmet da, og da hadde jeg gjort narr av vestlandskristne. Og så hadde jeg bare sånn fiktiv karakter, og bare kalt hun Reidun, for jeg synes det er veldig passende sånn navn på en kristen fra Bømlo. Og så het kona hans Reidun. Nei, er det sant? Det, ja, ja, så han tok det veldig personlig da. Og så mente han at det hadde gått så dårlig, så hadde det jo gått ganske bra. Så jeg sa noe, ja, det var noe rart at alle de andre lo, og så sa han, ja, de ler jo fordi de prøver å være snille. Så jeg bare tenkte, nei, de gjør det ikke, for det, jeg har gjort masse firmajobber. Ja, det er ikke det som preger firmajobber, at folk ler lystig med. Det de vet du hva, det er helt utrolig hvis det liksom, ja, jeg skal fortelle, for det der er ikke nok til å skrive en bok om, Kristoffer, du kan ikke gå ut med angsten enn du hvis det er det verste du har opplevd. Jeg har ingen, vet du hva, det er litt synd altså, men altså, hvis jeg skal lese en bok av en komiker, så er ikke det av en komiker jeg liker, det er jo av Christian Wahl eller Ørjan Burø, det er jo de jeg har lyst til å høre. Ja, sant. Du har ikke lyst til å høre dem, men samtidig så er det så fascinerende. Men hva var det jeg tenkte på? Jo, for du var jo med i Brille en gang, sant? Der har jo jeg jobbet. Ja. Så er du litt sånn, du er litt introvert person, ikke du det? Litt sånn beskjeden i hvert fall, eller var det bare setningen? Jo, jeg er jo i utgangspunktet det da, og hvis jeg føler meg veldig trygg, så kan jeg løsne mer opp, men ja, det var litt sånn, jeg følte at jeg kom litt sånn fra utsiden da, for alle kjente hverandre så godt, Tore Sagen og Live Nelvik og Bård Tufte og Harald Eia, var jo liksom, de var jo kompiser og high-fivet hverandre, og så satt det. Det var ikke letteste gjengen å komme inn i, nei, sier den. Men det var da jeg tenkte også, hvis du, for det, nå snakker jeg om ikke på TV, tenker jeg på bakrommet der, at hvis du har holdt et nummer da, og så er du god, det er vanskelig kanskje å være sint på deg, eller si noe stygt til deg, da sier man sånn, jeg er bare såret, jeg blir litt såret, jeg klarer ikke å... Ja, jeg prøver jo ikke, jeg liker jo egentlig ikke komikere som prøver å provosere, det synes jeg er veldig... Ja, det, men det er jo for det. Det er provoserende, irriterende, rett og slett. Jeg prøver jo bare å være morsom, så ja, jeg er fra Bergen. Du vet jo hvordan det er. Har ikke du gått tråkket i salaten mange ganger fordi du er fra Bergen? Jo, men jeg skulle til å si til deg, for du snakker jo pent bergensk, og så er du sint på pent bergensk. Og det er jo veldig effektivt. Det er jo det ler jeg, bare den formen der ler jo jeg veldig av. Og så er jo du vittig i tillegg. Men jeg vet ikke om østlendinger catcher de der at du snakker pent? Nei, og det er litt synd, for jeg merker at det er liksom 12% morsommere i Bergen, for der får jeg den der, jeg får veldig mye gratis da, jeg får veldig mye gratis for at jeg får Fana, og det er lett å hate Fana, det er lett, alle har et forhold til Fana, så sånn Arna er liksom, hva tenker du om Arna, det er liksom, altså, jeg vet hva, det ligger der på feil side av fjellet, jeg bryr meg ikke så mye, men Loddefjord og Fana er liksom, der er det liksom karikert, og Dalen for den saks skyld. Ja, den ser tett opp til Loddefjord. Men er det sånn enda, har folk et bilde av da, hvordan er det å komme fra Dal i disse dager? Nei, jeg føler jo at Loddefjord har liksom tatt alt oppmerksomheten etter Jon Olav Nilsen og alle rapperne, så har det liksom blitt, det har blitt blokksted i Bergen og der ghettoen er, det er de som de har, så Fyllingsdalen har blitt det sånn, det har blitt myket veldig opp da, så Fyllingsdalen og Åsane har liksom mistet det litt. Ja, Flaktveit, da? Ja, Flaktveit var liksom, det var farlig når vi var små, men det er ikke farlig lenger, det er jo mer koselig. Chicago, nå er jo Fana blitt det nye. Ja, Chicago er alltid dritt, men det ligger jo i skyggesiden, det er jo helt katastrofe. Ja, det var jo dritt. Jeg vokste jo opp litt med Chicago når jeg var kjempeliten før vi flyttet til Fana, og Chicago var alltid ille. Og jeg snakket med Ove Thue. Jeg hadde en sånn brandpodcast, og Ove Thue snakket om på 60-tallet, når de flyttet opp der. Og han kom liksom fra, jeg tror faren var lærer, og moren var hjemmeværende, og så bodde de i et sånn lite hus, og de ble sett på som noen sånn jævlige snobber. Så de kom der og skulle... Et av de lille husene, så det er nesten litt sånn engelskaktig... Ja, de kom der og skulle flotte seg med alle pengene, så han ble jo mobbet fra han var liten, for det. Han kom fra så rikdom. Som de sa i Chicago. Jeg har vokst opp i Høyblokk. Jeg tenker det er rikt å bo i hus. Bor du ikke i hus nå da? Jo. Du har klart det. Drømmen. Jeg bor på Bygdøy på vestkanten. Altså. Det er kontrast da. Bygdøy, ja. Herregud.
Jeg visste ikke hvor jeg skulle settle meg når jeg kom fra København til Oslo. Så ble det sånn. Jeg glir rett inn. Pappa, min far, han skulle hente mine barn i barnehagen for noen, mange år siden. De er ikke så små lenger. Men da sa hun ene, det er første gang. Ok, jeg har dårlig østlandsk. Jeg prøver meg. Det blir litt kebab. Og så sa hun, det er første gang jeg har sett en bestefar hente i Slim Fit Jeans. Så min mor og de var fulgt. Alle bare, vi passer så bra på Big Day. Ja, men han er jo jævlig. Han er jo rocker, pitten. Han må jo gå i Slim Fit Jeans. Det er det. Han får ikke lov til å gå komfortabelt. Tror du han er litt lei? Jeg tror han er litt lei. Da får han sånn skinnjakke og svett. Og så, faen. Det er derfor han kjøper bukser. Det tar så lang tid før han kjøper nye bukser. For han begynner å få knær på. Det begynner endelig å bli komfortabelt. Han har gått med tøyte jeansene sine, stakker. Men jeg husker din søster fortalte om at du begynte å spille håndball veldig på ditt eget initiativ. Du kom liksom ikke fra en sånn... Det var liksom ikke en håndballfamilie. Det var litt annen oppvekst der, men begynte du å spille håndball, så ville du veldig fort god, og så ville du spille på et lag som var god, så du begynte å spille på Tertene, som ligger liksom, ligger jo langt fra Fyllingsdalen. Mm. 11 år. Ja, 11 år, så ja, hun fortalte at du hadde bare ringt til klubben, og de hadde vært sånn, ja, da kan vi få snakke med det bordet de, og du var helt sånn, hvorfor det? Hvorfor skal du snakke? Det kjenner vi faktisk litt varig. Ja, men du, denne selvstendigheten, det kommer jo bite meg i ræven den dag i dag, for dette er jo et litt sånn ekskluderende også for andre rundt som vil gjerne hjelpe deg da. Så hvis min mor, hvorfor skal du snakke med min mor? Jeg sier her, jeg er 11 år, jeg har lyst til å bli et bedre lag. Ta det med bare inn. Det er jeg som bestemmer. Og jeg begynte på Steinerskolen. Og da sluttet jeg i andre klasse, altså på barneskolen. Og da måtte jeg sånn sitte sånn og, nei, men jeg har ikke lyst til å gå her, det er fordi sånn og sånn og sånn. Så da lot de meg gjøre det. Så jeg har tatt noen valg som... Ja, det er jo den motsatte veien av de fleste, for sånn som jeg husker det, så var det veldig mange som begynte på Steinerskolen etter hvert, fordi de passet ikke inn andre steder. Det var liksom det. Ja. Nei, jeg satt jo der og sånn, ok, først var jo liksom at jeg ville ha karakterer, men det hadde jo ikke jeg fått uansett på den andre skolen. Og så mener jeg at jeg var ferdig med mattestykket, så litt sånn, hæ? Jeg ser alle deg er ferdig, kan jeg få et nytt mattestykke? Og nei, du må vente, og så måtte jeg vente, så ble jeg veldig... Min søster gikk, hun gikk der i 12 år. Og jeg er veldig glad i min søster, men hun hadde dysleksi. Det er mange som har. Men de oppdaget ikke det før alt for lang tid, og stakkars Cecilie, rest in peace, Steinerskolen. Men da, hvis vi så skrivefeil på skilt eller sånn når vi var mindre, så var det sånn, åja, de har gått på Steinerskolen. Jeg kommer ut i tide, jeg har klart meg å stave. Du skulle gå på sånn her kostskole, du hadde klart det fint. Du har tatt over hele skolen. Nei, det er sant. Men så fikk jeg høre at det led av... jeg hadde et autoritetsproblem, var det jeg fikk høre. Ok, da ryker jeg NK-skoleplanen. Så jeg vet ikke, ja, ja. Nok om meg, hva skole gikk du på? Fana gymnas? Jeg gjorde det etter hvert, ja. Jeg ville jo være med i teater, men jeg gikk første år, jeg gikk på Fridalen/Gimle der. Ja. I Chicago-området der rundt der. Jeg hang mye på Langeven. Var du på Langeven, du? Lynghau, tenkte jeg ungdomsskole. Nei, jeg gikk på U-Pil. Gikk du på U-Pil? Mm. I sentrum? Nei, ute i Åsane, idrettslinje. Åja. Ja, jeg angrer på det. Hold på å ta knekken på meg. Ja, hvorfor var ikke det bra da for deg? Nei, det ble for mye for meg. Det ble alt for mye trening, så ble jeg kjempelei, så ble du 15, og så hadde jeg tenkt å slutte å spille håndball, og så ble jeg kalt inn på juniorslaget. Og så fortsatte jeg. Så det var jo litt flaks da. Det virker jo som du har veldig sånn konkurranse. Altså, jeg så jo på denne fotballfilmen på det på Instagram, når du bare pelmet denne ballen i faretruende fart forbi din, jeg vet ikke, 8 år gamle. Nei, gud, han er eldre enn det, stakker. Men nei, det må de tåle. Det går greit. Men har du aldri latt de vinne i noe? Nei. Har ikke du det?
Jeg spilte Ludo med min sønn, og jeg prøvde desperat at han skulle vinne, for han er et helt horribelt menneske når han taper. Og det, jeg, uansett hva jeg gjorde, så bare, jeg bare trilte så mange sekser, så jeg bare suste av gårde, så jeg vant til slutt. Og, han, og når han innså at han kom til å tape, så begynte han å grine, så grener han liksom den siste halve runden. Ja, og du tror han blir bedre menneske, at du later at han vinner, for da tror jo han at verden er sånn, her, og den, for det her kommer til å skje igjen, han, og det er bra det med det der konkurranseinstinktet. Nei, altså, jeg lar han av og til vinne i Ludo, ja, men med denne gangen så var jeg, nei, jeg kan ikke gjøre noe, jeg er best, jeg bare knuser det. Ja, det er bra. Men heldigvis så takler han sånn stigespill og sånn, det takler han, men Ludo er han veldig sår på, altså. Virker som om det er... Jeg er helt enig, Ludo er helt jævlig å tape i, og så er det noe, men han er, åja, så jeg får ikke seksere, og så skal du få seksere og seksere. Det er bare for dette på stigespillet, så kan du ryke på en toa og på en ena, sant? Det er litt mer sånn, det er de der dumme seksere når man ikke får det. Altså, det føles så ureferdig, og jeg kan få den følelsen din som har fremdeles den dag i dag. Det er bare, men hvorfor? Hvorfor er det sånn? Hvorfor skal jeg sitte her og, men det er jatsi, eller hva fakaten det er? Men jeg skulle si, jeg prøver jo å være, så min sønn spiller fotball, og sånn han var litt mindre, og så var han ganske god da, men så var det en som bommet på åpent mål, og han ble altså så sur, og så tappte de. Og så etter så, jeg, så ble jeg irritert på han, for du, sånn kan du, altså selv Messi kan bomme på åpent mål. Nei, det kan han ikke. Men selv en god norsk fotballspiller kan bomme på åpent mål. Og det, nå må du skjerpe deg, og bla bla bla, så sto jeg litt sånn, det her er ikke greit, han leiser jeg. Men innholdet i kjeften, den gitt noen foreldre forbi, den fikk ikke de med seg, så det var nesten sånn at jeg sto sånn, vet du hva, det her faen er ikke godt nok, nå har dere tapt igjen. Og så var det var essensen de fikk med seg, det de gikk derfor. Så jeg prøver å være bedre forbild og si at du, sånn er det, se alle de rundt deg, alle kan ikke score, men så kommer det litt sånn feil ut likevel. Ja, men blir ikke du litt irritert på han som bommet? Sånn inni deg? For jeg husker min bror trente noen sånne her småttiser, og de var veldig små, så det var jo bare noen klynge som løpte etter bal. Men så er noen av de gode, og så er noen av de bare sånn, helt sånn patetisk dårlige, og du merker det selv om det er sånn, bare er 8 år og ikke har noe ballteknikk, så er det nesten sånn, men hvorfor er du? Hvorfor er du her? Jeg vet jo at de bare er bare gøy og sånn. Men... Da de slår hjul på siden, og jeg vet at det her er så upolitisk korrekt også, at, for det er helt riktig, alle skal få spille, du har late bloomers, de kan komme senere, det skal være et godt miljø. Men sånn, hvis du spiller på et litt revet lag da, og så har du denne rulleringspolitikken i breddefotball, så er det sånn, ok, de leder faktisk. Men så er det sånn, å nei, se på klokken. Og så ser du, shit, han dårligste må inn på. Og så må vi ta han inn i forsvar, og så vet du bare at det her kommer til å rakne. Og da blir det sånn, der bør det være noe kjønnsvurdering, for det han kommer inn på, ja da, de taper, fordi at han gjør feil, for han kan jo ikke spille fotball. Og så var det, han kunne vært med på en god opplevelse av å vinne, i stedet for å være med på å bare rasere hele laget. Og da, det irriterer meg, da tenker jeg sånn, ja men, time, det er litt bedre enn det, og det er ikke fordi han ikke skal få spille, det er bare at det gjør vondt verre. Jeg husker en gang det var en BR-journalist gikk ut og så snakket han om hvor sårt det var at han ikke fikk lov til å spille og bla bla bla. Jeg var ikke sånn supergod å spille, jeg var ikke med på det beste, men jeg gjorde det mitt og jeg gjorde mitt beste, men jeg var ikke god, så jeg skjønte at de satte inn på bedre spillere av meg og at jeg ikke fikk spille like mye. Jeg tror de fleste gjør det, hvis ikke du har en sånn der, ja, indre følelse av hvor god du er, så synes jeg det, da har ikke foreldrene dine gjort en god nok jobb. Nei, men det kan jo være, de elsker det, og så er det bare gøy til å spille fotball, og alle kompisene der, og vet du hva, jeg støtter det, men og jeg får litt sånn vondt i hjertet når jeg hører sånne historier som han blir journalisten, som ikke fikk spille. For de er så skjønne også, de guttene, når de er så unge, sant? For de har jo, nå er min sønn 16 snart, eller når han er 16, men han har skjønt nå at det blir nok, han blir nok ikke den nye Messi, det blir noe oppvarende, men det visste jo vi lenge, og så kan du liksom ikke si, hvor tid han må oppdage det selv, han må være beklager altså, og det er noe skjønt med den drømmegreien, uansett. Men var det det han men har han satset da, altså det er jo forskjell på de som satser der det er sånn, nå bør du egentlig ha talent nok til å satse. Også de som
bare er med og spiller og er med på ting, og så vet du at det kommer aldri til å bli noe. Ja, nei, han går på bang og trener to ganger om dagen, så han elsker det. Og da blir jeg så glad, for det handler egentlig ikke om, og det her mener jeg også, at det handler ikke om å skulle bli en stjernespiller, for dette idrettsfysør, altså det er så gøy. Jeg er så glad at jeg har holdt på med det, fordi at jeg fikk den banken jeg fortjente. Jeg har altså tenkt, hvis jeg ikke hadde blitt knuffet og skubbet på og smelt i bakken, hvor skulle jeg puttet den energien da? Og det der samarbeidet og alt det andre idretten gir, og så bare komme seg gjennom tenårene med noen faste holdepunkter, for det er så, jeg synes tenårene var ganske drit utenom kampene. Ja, det er jo det jeg håper med min sønn. Han skal spille nå på søndag, skal han være på, uff, det regner som faen, det kommer ikke til å bli en god opplevelse. Han skal spille sin første sånn knøttefotball, og de er 4-5 år. Og jeg håper at det skal få han til å skjønne at det der, for han har et enormt konkurranseinstinkt, og så er han ikke sånn kjempe, han er ikke rask og har ikke noen sånn kjempeballfølelse. Så jeg ser for meg at det kommer til å bli litt oppover bak der. Han er 4, det der, alt det der kan jo komme, stakker. Nå skal de slå hjul, og de skal løpe i klynge, og de skal være opp ned, og de skal være feil vei. Det er ekstremt charmerende tid det der også. Ja, men han er ekstrem på å være først, da. Og så konkurrerer han mot en sånn nabogutt som er ekstremt rask og veldig sånn utrolig koordinert, kjempeflink i sport. Så, ja, så uansett så er det sånn, ja, hvis det er kapper på sånn fair grunnlag, så taper det hver, altså 10 av 10, du har ikke sjans. Man blir dritsitt og hysterisk hvis han taper, og det er sånn, åh, det der må vi klare å... Jeg blir, når jeg ser sånne barn, så synes jeg de er veldig søte. Jeg synes det er ganske så charmerende, og så vet jeg også litt sånn frustrerende som mor, sånn, ja, nei, eller far. Han er grei egentlig. Han har ikke blitt menneske enda. Så nei, han høres grådig skjønn ut, spør du meg? Skjønn. Men han ble ekstremt sint på en nabogutt som er 2 år eldre nå for en stund tilbake, og da skulle han ta han, og skulle gå inn i trampolin og ta han, og det var... måtte prøve liksom å bryte isen min, eller bryte stemningen, og så jeg sa at hvis han hadde vært en tekoker nå, så hadde han gått det var alltid så pedagogisk bra. Ja, men jeg prøver å være en god far, herregud. Ja, så ikke du prøver å være en god forelder, så er du et møkka menneske. Ja, og da kan vi gjøre mye annet om, men akkurat det er jeg enig i. Jeg prøver jeg også, altså. Ja, men hvorfor er du så sleten i dag, Mia? Har du hørt om det der kongen befaler? Ja, kongen befaler, gøy det. Ja. Du er med på, hva er det du gjør i de programmene? Er du produsent, eller? Nei, nå skal jeg jo være med foran. Er du back in the limelight nå? Ja, jeg vet ikke. Her er det manko på noen ting. Her er noe som mangler. Hvem har vi? Hvem kan vi bruke? Skal vi se, vi får ta det der spektaklet som står der. Er det derfor du har snirklet rundt i bakgrunnen? Nei, for det der er ikke mitt. Jeg sitter og skriver på en humordrama. Jeg ser min annen bergenser, Karianne Henriksen, som skal til Sverige. Så jeg har min jobb. Dette er biinntekt. Poenget mitt var bare at vi var ute på middag med den gjengen i går. Og så stenger jo det 12:00. Og da var det noen som tilbyr seg, ikke meg, men at vi kunne gå hjem til han og fortsette selskapet der. Ja, hvem er så med denne sesongen? Er det Kalle og Maria og... Kalle, Maria og Magnus Devold, Jon Almos og meg. Ja. Finn en feil. Ja, Magnus er jo alt for høy. Veldig, veldig kjønn. Han er helt nydelig. Han er en annen jeg bare møtt sånn i forbifart, men han er så snill. Og så er han utrolig morsom. Ja, men han er ikke bare mild, han kan være jækla kuttende. Jo, men han er hele... Du blir glad igjen under... Altså, det er litt det samme. Hvis ikke du prøver å være en god forelder, så er du et møkka menneske. Hvis ikke du blir glad i Magnus Devold i løpet av 30 sekunder, så er du også et møkka menneske. Og det mener jeg nesten ikke er mulig. Ja. Han kan godt være hard og sånt, men han er kinnet igjen. Vi gjorde en roast. Jeg skal bare drikke litt her på siden.
Altså akkurat framingen av det ser ikke helt ut som du har full kontroll på TV-faget. Jeg vet at du har utdannelse inn etter. Ja, jeg vil ikke ha full kontroll. Her har jeg valgt en stil. Det er et valg. Jeg har ikke sett de her artistiske filmene også, men de krangler seg sammen. Sånn. Ja, og jeg har sett at du også har valgt å sette det i et ganske mørkt og dunkelt hjørne av rommet. Bak en flate, det er bra det. Ikke, nei, men det jeg skulle si med Magnus var at han var med på en roast, og han ser så mild ut, han ser så snill ut, og han er veldig myk og empatisk når du treffer han. Du blir glad i han, men når han kom opp på scenen så begynte han å roaste oss, og helvete, han var brutal, altså. Skikkelig sånn sårende. Ja, sånn vitser som var sånn, de traff, for noen roast-vitser er bare sånn overfladisk, og hver gang så ble jeg hengt ut for utseende og sånn, og det er sånn, ja, det er bare overfladiske ting, og det gjør en narr av selv, men så begynte han å henge meg ut for at det liksom var at det var ingen som visste hvem jeg var i Oslo, at det bare var en sånn bergenskomiker som aldri tør å ta det store steget, sånne vitser da, og da traff det mye mer inn i sånn, faen, det er litt sannhet i det. Men du, jeg har lurt litt på denne roast-greien, jeg har vært på, og jeg synes jo også det er veldig gøy. Jeg var på, det var i Bergen, mediedagen, Lotepus, var ikke du der og roastet, du og Jan Tore, blant annet? Jo. Og der også fikk jo du, ja det var jo, det synes jeg var brutalt med din private historie. Men det jeg lurer på da, for det er jo litt, du sier jo det, det er de samme vitsene, sant? Du kan ta de her overfladiske vitsene. Jeg vil blant annet, altså så Else Kåss Furuseth har jeg jo jobbet mye med. Å nei, ikke ta tjukkasvitsen igjen. Og det er noen som kommer til å ta den. Men så tenker jeg, når du siste mann ut, og jo lenger, sitter du og justerer vitsene dine, tenker du, å shit, der røk den, eller går dere gjennom det i forkant, at dere ser sånn, hva har du? Har du noe der? Har du noe der? Eller er det bare... Ja, det er en blanding, så du vil jo ikke si alle vitsene, men det er noen ganger du spør sånn, er det noen som skal, ok, for det selvmordet med Else Kåss var jo en, det var jo selvsagt at noen kom til å nevne det, og det var, du endte vel opp med at så å si alle nevnte det, men da er det litt sånn, ok, hvilken vri er du? Og så hører du den og svarer, ok, ja, jeg har en annen take på det, så det, og du må også kutte hvis det er sånn, åh, fuck det der, hadde jeg også tenkt å si. Ja, okay. Så det er jo en grunn til at du sitter ofte med papirene på scenen og pen. Liksom, men hvilken rekkefølge er best? Nei, jeg tror det er best å enten være ja, først eller tidlig eller sist, tror jeg er best. Jeg tror det er når du kommer sånn nest sist, så tror jeg folk begynner å glede seg til hovedpersonen. Ja, hovedpersonen, og så sparer de ofte en sånn type headliner som Dag Sørås eller noe sånt til sist. Ja. Men det er jo alltid det når du skal ha headliner, så må du, det er jo den verste spotten egentlig da. Det er bare den beste foran, så de klarer som oftest å gjøre det bra. Men det er jo hardt. Ja, jeg synes ofte på sånne roast, så er det, da var det hun Malene, er det det hun heter? Ja, Stavrumen. Ja, og når man ikke vet hvem de er, da er det også litt gøy at det kommer brutaliteter. Og jeg mener jo at både du og Jan, vent litt, vi vet hvem dere er. Men for østlendinger da, som er litt treigere, det må vi bare, og de holder seg veldig rundt sin egen navle, så er jo det enda gøyere. Jo da, jeg synes jo Marlene var jo veldig, gøy. Hun fikk jo det kjempebra til, og ja, du merket det at folk var litt sånn, at de er litt skeptiske, de har aldri hørt om henne, hun ser ung ut, og de aner ingenting, de vet ikke hva de går til, og så bare begynner de med en gang å komme drøye, gode vitser, og så har hun en jævlig rar, merkelig stil som treffer. Ja, hun er ganske skuddsikker i en roast, for det er vanskelig å roast henne, for hun er nesten i en karakter, så hun tar jo nesten ingenting seriøst, det er veldig vanskelig å ta henne. Ja. Det vil jo, ja. Men har du, er det noe flere enn noen dere skal roaste? Er det ny? Har du noe nytt på gang? Nei, det var vel, ja, det var jo snakk om noe, så kom det der COVID-19. Nå skal de vel ta Nicolai Ram i Oslo. Ja, det hørte jeg. Men jeg har ikke vært borte på de her Oslo-roastene i det siste. De har jo nok folk. Jeg var med borte på Mats Hansen en gang, og da visste jeg ikke hvem han var. Så det var så jævlig overraskende at hele sentrumscene var liksom touché. Ja, det var fylt opp av fans av han da, som jeg aldri hadde hørt om egentlig. Så sjekket han ut og bare sånn, Jesus, er han så stor? Ja. Vet alle hvem han er? Men han er jo, ja, han er jo faen med, han er morsom han også.
men det er jo interessant det der. Han er fotballspiller, han har 500 følgere på Insta eller noe sånt, og gjort seg, nei, et fenomen. Ja, men han er, ja, han har jo slått seg veldig opp og bare henger ut idioter som sier dustete ting som er kjendiser for reality. Og det er jo, de fortjener jo PS. Og de får jo ikke det andre steder av en eller merkelig grunn. Nei, også er det fint at en mann gjør det. Det er ikke så, hvis en dame skal ta en eller annen kvinne som retusjerer bildet, så blir det, det er ikke samme effekten. Nei, han er litt sånn, for han er jo veldig sånn treningsfyr, så han er jo tydeligvis opptatt av utseende, han ser jo, sånn kjekkass, så det er jo litt gøy at han bare høvler ned folk som han mener er på feil side av moralen, og jeg er jo enig med han også, da. Jeg tror han er vanskelig å krangle med, altså, for faen, han har ofte rett, altså. Jeg bare ser når folk prøver å liksom ta til motmæle og noen av de reality-folkene så er liksom sånn, åja, men kan du få svare for det? Hvorfor du gjorde dette da? Så er det alltid sånn, jeg gjorde det på grunn av det og på grunn av det. Men det er jo ikke feil. Men det du gjorde, og så bare snur han alltid om og så pisser han på det. Retorisk sterk. Retorisk sterk. Ja. Men jeg skulle si, for jeg kom på de der, dagens ungdom, eller de unge, de som er litt yngre enn oss da, og du som står der, jeg tenkte på henne der unge, flotte damen som kom bort til deg og sa hun var såret. Merker du at de unge er litt mer krenkbare? Ja, jeg synes alltid på prøverøret har de alltid vært mer krenkbare enn andre steder. På latter merker du ingenting, for der er jo liksom, ja, der er det masse forskjellige folk som går, og mye folk fra Lillestrøm og alle andre steder rundt om på Østlandet, så det er liksom en, der får du mer et tversnitt av befolkningen, men på prøverøret som har show på datteren til Hagen som ligger på Grønland, så merker du at det er mye mer studenter og folk på venstresiden politisk sett. Og der merker du at de blir litt sånn sjokkert hvis du bruker feile ord. Og, selv om du bare er for å provosere for å komme med en punchline senere som egentlig spiller mot det du sa, så mister du allerede folk på veien, fordi at de... Altså det er sånn trigger words som jeg synes er veldig tåpelig. Vi har jo oppdaget nå da når vi sitter her eller skriver med disse svenskene hvor ekstremt politisk korrekte svenskene er. Og vi har blitt sensurert altså så mye. Og så er det sant, covid, og du kan ikke komme på møter, vi kan ikke dra til Stockholm, så det er veldig mye sol. Og da forsvinner du i hvert fall et par glimt øye. Og da er det nesten sånn, ok, nå skal jeg, her kommer en vits eller et poeng. Jeg er ikke rasist, jeg er ikke antifeminist, jeg er ikke, men jeg er faktisk ganske, og lurer på, er det dit vi skal? Er det sånn humoren til svenskene, hvor jeg så, da begynte jo jeg å google og se at det har jo de debattert i lang tid, og det er jo kjent for mange at de er veldig politisk korrekte, men jeg bare lurer på om du tror humoren vår er på vei dit, at det kommer til å miste litt, eller er det sånn, for sånn jeg forstår det, nå stilte jeg et spørsmål, så fortsetter jeg å snakke, det var veldig uproft av meg, men ok, her, jeg skal bare si det riktig, her er Sverige, sant? Veldig politisk korrekt, og så har du danskene ytterpunkt, og så har vi Norge svever et sted midt imellom. Take it away. Ja, Finn, ingen vet hvor det. Nei, det jeg lurte på om denne pendelen liksom skal svinge, om vi liksom er på vei, for det er mye av det, jeg synes det er veldig bra, jeg synes det er masse positivt, men så er det noen ganger det går for langt da, så jeg husker Bjørn Henning Ødegaard, komikeren, han har svensk kone, så når han har snakket med venninne, så har han snakket om sønnen sin, og da hadde han fått kjeft, fordi at han hadde satt han i båsen som gutt da, at det var ikke opp til han. Det var ikke opp til han å bestemme om hans gutt var en gutt. Det var det gutten. Altså bare sånn, ok, så det er der vi er, at jeg ikke engang får kalle min egen gutt en gutt når han er 3 år gammel. Ja, ok. Jeg kommer jo fra en familie hvor jeg blir kalt Knut, så de har jo fucket helt opp med, kanskje derfor jeg er så upolitisk korrekt, men ja, det er litt sånn... Det er litt i Sverige, sånn, de har ikke labelet det under det forskjellige navn eller kjønn, det er flytende. Men, ja, fordi det jeg opplever da er for eksempel hvis du skal ha, la oss si, en hyllest til sosiolekt kebab norsk da, så kan du, sjobresvensk er det de kaller det egentlig i Sverige, som jeg har litt sånn, det er jo en sosiolekt, og det er en hyllest, jeg har barn som tar det til seg, for det er et kult språk,
Men det er sånn at det skal vi ikke tulle med. De kan ikke være i nærheten. Så det, de er redd for å såre folk, og da, i stedet for at det er litt sånn farge og er litt flerkulturelt, kanskje, så er jo faren for at det blir kritthvitt. Og da er jo alt mot sin hensikt. Fordi at de safer. Jeg sier ikke at det er sånn. Jeg sier bare at dette er ting vi har diskutert og oppdaget som er sånn shit. For jeg har alltid sett på svenskene som de råeste og kuleste, og så oppdager jeg at de har jo masse... Eller det jeg oppdager, vi er ikke så dum, Kristoffer, i Norge. Nei, men jeg husker jeg var borte, jeg gjorde noe stand-up borte i Sverige. Da gjorde jeg det, den ene dagen gjorde det på engelsk, den andre dagen gjorde det bare på sånn, ja, tilnærmet, sånn som jeg pratet, bare svorsket det til innimellom. Og det funket det, men det var liksom i syd der i Lund. Og da snakket jeg med en fyr som var fra Malmö, og du blir lei av å høre på FAP og folk som er Sian og folk som er så redd for innvandring og er så livredd muslimer og alt det der, og så snakker de om svenske tilstander, men så blir jeg like lei av de som på venstre siden er sånn, det er jo ikke problemer i Sverige, og så snakker de om folk som er derfra, som jeg var fra Malmö, og det er bare sånn, det er ganske drit der nå da. Nå har det gått liksom litt for langt, og jeg har min inn, og hun må resten bare flytte nå, for det er tungt. Hun tør ikke å gå ut lenger, for hun får så mye drit slengt etter seg hele tiden, og det er så mye, det er alltid et eller annet gjengoppgjør i nabolaget som gjør at det blir ubehagelig å være der. Så det er sånn, må jeg innrømme at det er problemer, samtidig som vi ikke må gå helt vettskremt og ikke tørre å si noe som helst. Jeg hadde, før covid, så var vi på møte der borte, og da hadde jeg en sånn Sverigedemokrat, bare sånn fjaset i et møte, du kommer en slags vits, en kommentar. Altså, den falt altså så hardt i bakken, at selv den, ikke det Sveriges største parti nesten? Jo, de der som er FAP? Ja, som er mye mer ekstreme enn de også, tror jeg. Ja, nei, de er ikke de største, men ja, de er store, de er større. De er store. Og da er det sånn at, så kan du si at det er jo kjedelig å komme med en vits man har hørt før, men det var ikke derfor de ikke lo. Det var bare det at, nei, vi tar ikke i det. Det var sånn at alle bare stirrer på. Jeg tror ikke det er sunt når det er, for jeg synes at alt må være konteksten, og jeg synes det var litt sånn tåpelig før Louis C.K. ble, ja, hele den skandalen rundt han, så var jo han som en sånn fyrtårn for alle feminister og sånn, for han var jo så heller pro-kvinner hele tiden, og han satt på talkshow og sa at Hillary Clinton burde være president, for hun er mor. Det var hele, altså det var grunn nok, så jeg bare tenkte sånn, hva er det du snakker om? Og han fikk liksom, han hadde lov til å kødde med voldtekt, for du skjønte at han ikke mente det. Mens alle andre komikere burde holde seg for god til å spøke om voldtekt. Så jeg tenker alltid sånn, det spørsmålet hva konteksten er, og hvordan vitsen er. Det, altså det er hvilken rekkefølge de ordene kommer i, og hvem du gjør narr av, og hva du gjør narr av. Har, altså noen vitser er jo uspiselige. Hvis punchline i en vits er at en fyr er homo, så er jo det sånn, ok, det har funket veldig godt i 1984, men da var jo vi veldig homofobe og rasister. Så vi har liksom, vi har gått videre fra det, så de vitsene er døde, men du må jo spøke, du kan jo spøke, det kan være en homofil i vitsen din. Vi må ikke miste homofil i vitsene våre. Ja, men det blir sånn, da blir du for redd. Det er jo en eller annen greie med at du skal liksom ikke snakke om noe annet enn deg selv, og du skal ikke gjøre narr av deg selv fordi du er tjukk, for da gjør du narr av tjukk, altså. Så du skal ikke gjøre narr av deg selv. Der er det også grenser for hva du kan spøke med. Så det blir veldig snevet etter hvert, da. Og det er ikke det humor skal være. Humor skal jo være grensesprengende og sparke ned ting. Og jeg er helt enig med at det er mange komikere som henger igjen på 90-tallet med punchline, som er bare, ikke bare har du hørt det før, men de oser av fremmedfrykt og ja, nedsettende ord og sånn. Men det er jo, de er jo bare dårlige komikere. Gode komikere må få lov til å kødde med ting. Ja, også, for det vi opplever er jo også at når det begrenses litt, så altså, er jo ikke det, det trenger jo ikke koste, altså, det krever jo bare mer av kreativiteten da, sant? Du kan ikke ta denne første lette dumme vitsen som alle tenker, eller som er en grovis og under beltestedet, så sånn sett er det greit, men det er det da når du begynner å bli redd. Jeg tror jeg hadde sånn sleiv til sånn, ja, altså, nesten sånn, er du på spekter eller autistisk, for det var så lite følelser, og det er jo Men da må du bare si du er fra Bergen. Og det gjør jeg hele tiden, og det gjør med språket mitt, jeg sier til mine barn, du, det her er, det skjer godt.
Ja, men det er jo litt sannhet i det. Jeg merker det når jeg... Altså, jeg synes det er like mye som at de unge er lett krenkbare og sånn. Jeg synes jo generelt sett østlendinger, eller Oslo da, er, og Stavanger er mye mer krenkbare folkeslag. Stavanger, da? Ja, for de har mye mildere tone enn det bergenser har. De er liksom preget mye mer av å være litt sånn forsiktig. Det er liksom, kristendommen står sterkt der, og har alltid gjort det. Og det er ikke det som er på Østlandet, der er det andre ting som spiller inn. Og, men Bergen er jo, har jo ikke snev av kristendom som preger kulturen vår. Da. Vi har jo masse kirker og alt det, det er jo masse kristne i Bergen. Men, ja, vi har brent liksom ikke, en del av de var da. Vi brente en del av de på 80-tallet, og det står vi inne for fortsatt. Men så har vi blitt preget av andre ting, da. Nordlendinger som kommer tørrfisk, og portugiser som kommer og kjøper den fisken, og tysker, hollender og alt det der. Så jeg tror vi har blitt preget av det, at det har blitt en tøffere jargong i byen, og det har preget liksom, livet vårt i mye større grad. Og så har vi... Bergen ligger jævlig drit til, da. Altså, nå har det begynt å regne, og det er jo sånn... Du aner jo ikke når det slutter. Det kan jo regne helt nå til februar. Ja, det er derfor jeg ikke kommer tilbake, unnskyld meg, men det er en av grunnene. Ja, men det skjønner jeg godt. Altså, hovedgrunnen til å flytte til Oslo, det er en større by, større kulturtilbud, og så været er jo bare, tror jeg, helt klart øverst. Jeg synes jo Bergen er en vakrere by, og jeg liker bergenser bedre, men jeg skjønner godt hvorfor folk forsvinner til Oslo, for det er jo nydelig der borte. Men jeg merker det der, for jeg savner også bergensere, men bare sånn på butikken, om det er en fiskemann bak en disk, og så kommer du med en sånn slags bare en slengbemerkning, eller bare hva som måtte falle. Det er mye lettere å gjøre i Bergen. Der er folk med på. Jeg føler det er mer humor der. Og at man er med. Her, vi begynner ikke sånn høflighetsfaser, vi begynner her på at vi kjenner hverandre litt fra før av. Og det, hvis jeg møter folk nå også, så det er bare noe som forsvinner. Vi trenger ikke den der, «Oi, du er fra Bergen, jeg er fra Bergen, ok, da kan vi begynne her oppe». Og det har jeg opplevd et par ganger i Oslo, hvor jeg ender opp med å være ganske dum. For jeg slår av en spøk som bare, de ser på meg sånn. Mm. Jeg sa en gang til en, men det var jo også så dårlig humor. Jeg skulle kjøpe en løgn, en torskeløgn. Og så står han og sier, «Hvor mye skal du ha?» om jeg skulle ha 500 gram, så står han sånn, ja, den her tror jeg er 500 gram, og så bare, det var noe sånn, å, det var du god på, eller det der har du gjort, altså, så teit. Og da ble han sånn, da var vi begge to late som at jeg aldri hadde sagt det, og så gikk vi der. Men i Bergen hadde du fått en kommentar tilbake, det var ingen som hadde blitt, personlig fornærmet av det. Ja, det savner jeg. For det er av og til du merker det på komikerne også, for Jonas Stømme for eksempel, som jeg kjenner, vi sitter på backstage med han, så vi har ikke noe sperre for hva jeg snakker om der. Men så merker du å komme opp på scenen, og så snakker han om hvordan det er på trikken, og han var på en full trikk, og så skulle en jente ut, og så åpnet ikke dørene seg, og du vet jo hvordan det er, du er jo ingen som roper til sjåføren liksom. Jeg bare tenkte sånn, ja, i Bergen hadde hele bussen til slutt bare sånn, hei, hei! Det er sant. For det skjer jo hele tiden i Bergen. Det er jo sånn, hei, hei, det er noe skal over, helvende, hei! Og det stopper jo alltid bussen, men hun ble bare med til neste stopp. Fordi at hun tør det ikke å si fra, og ingen rundt tør det å si fra. Og da bare tenkte jeg sånn, åh, det er forskjell på oss. For denne sperren der har ikke vi i det hele tatt. Ikke i det hele tatt, og det ser jeg, jeg har jo to østlendinger til unger, så, men de får jo det inn, men det er sånn, må du si ifra, jeg kan ikke noe for det, det er noe som ikke er der. Ja, jeg føler du er veldig bergens da, du, hver gang du blir intervjuet, så du tenkte det aldri om. Nei, og det er også grunnen til at mine foreldre, eller jeg, vi har ikke noen sånne utklippsbok, sånne mimrebok, og så ser vi hvor stolt vi var av vår datter den gangen hun spilte håndball. Det er altså så mye dumt. Og så lærte jeg også da som 21-åring at ironi gjør jo seg ikke på trykk. Nei. Så jeg kan, det jeg har skjønt er at etter alle de dumme uttalesene, eller hvertfall den gangen, nå er det mange år siden, men at jeg kan kun positivt overraske. For jeg må ha virket ganske snever i skal. Nå drikker jeg litt igjen. Ja. Nei, du vet ikke, snevis, altså, det er vel noe å si det motsatte, men det er jo fordi det er veldig mange som driver med idrett og sport, det er veldig mye
i hvert fall på trykk og foran kamera, altså veldig mange dølle folk, så hvis du har liksom litt glimt i øyet, så blir jo du veldig gøy da. Ja, og så samtidig, så da er det noe med, så gøy var det heller ikke alltid, men det sier litt om det andre, det er sånn jeg tenker også, det sier litt om miljøet rundt, mer enn at det der var så jævla gøy, det var bare, ok, vi tar noe. Så, ikke at jeg var offer for det, men jeg skjønner jo det, jeg ser jo det, men de stiller jo dumme spørsmål av disse sportsjournalistene, så hva føler du nå, det klassiske der? Så, jeg følte jo sånn etter kamp at de hadde lyst til å prate med deg, at du var liksom en av de var, Mia, kom her, kom her. Ja, litt. Og så følte jeg at de hadde en slags overskrift på forhånd, som de ville bare at jeg skulle på en måte fylle. De ville dit, de visste hvor de ville. Og når du da ikke er så god å tenke deg om, og er litt sånn, hæ, hva med? Så klarte de det av og til. Og så ble det tatt ut av kontekst eventuelt, hvis det var noe. Men sånn er det. Og buhu for en forferdelig liv jeg har. Nei, det går bra. Ja, men det irriterer meg litt, for det, når Trump snakker om mainstream media, at det er fake news, så er det sånn, det er jo bygget på mye sannhet, at de drar ting ut av kontekst, de sier ikke hele sannheten, de kutter det av der, for det blir mye bedre sak, da høres det ut som du sier det, så takker de med det for mailen du sier etterpå, og det er jo, det er ikke direkte løgn, og det er presseetisk innenfor, men det er jo direkte løgn. Ja, og så tenker jeg, og så er det jævlig irriterende når det skjer, og så merker du egentlig at det er jo, nå er Trump selvfølgelig, det er litt større da, men det er mindre skala her i Norge, så er det ikke så mange som bryr seg så mye, sant? Det er mest du som føler det, hvis ikke det er en veldig politisk viktig sak, eller ta om det Giske da, sant? Du fikk ikke med, du fikk med det akkurat denne ene kom, det var noe idiotisk uansett, men hvorfor var han da? Da kan vi begynne med det, men ja, men der var det, det var uredelig av VG, og det er og det er nesten sånn at du mistenker deg for sånn, har det noen agenda bak det, ligger noe mer bak det, for den saken var jo ingenting, og det er jeg helt enig med, sånn, hvorfor er du der i utgangspunktet, du har så mye driv på deg, hvorfor er du ute på byen, hvorfor er ikke du bare sånn, ok, jeg må bare holde meg unna byen i hvert fall et år fremme, i hvert fall noen måneder. Ja, så det er en ting, men så var det ingenting som de bare greide, og hvis de klippet der og ikke tok med det, for hun damen, jeg så faktisk på den saken i dag, hun damen hadde jo liksom prøvd gang på gang å ta kontakt med han, journalisten, og sagt, er det sant? Ja, er det saken oppe i dag? Nei, jeg googlet etter noe annet, men hun tok kontakt med han og sa sånn, det gikk helt fint, det var ingenting, jeg mente ikke det der, jeg mente det på denne måten, og vi hadde ingen problemer med det. Det sa han liksom om igjen og om igjen, men når de gikk ut med saken, så var jo det ute og trakasserer igjen. Og jeg skjønner at det, selvfølgelig kan man sympatisere med han, og så kan man se på alt de historiene som har kommet fram, men ja, det blir jo et problem. Ja, men der irriterer meg, for det, jeg mener jo at han har vært ute og kjøre, han har gjort utrolig mye upassende ting, og til og med mange av de historiene var sånn, selv om du tok dem på lår, om det er feil eller om det er løgn, så er hele settingen der er jo helt katastrofe. Du er 50 under 18, hvorfor sitter han på et narspill oppe på hotellrommet ditt og spiller flasket uten peker på? Det er jo helt ute og kjøre. Men akkurat den saken der, så er det sånn, ja, den var helt, ja, det var helt håpløst av VG. Men tenk, det er jo altså, kulturell også, så jeg hørte hun ene som sa at, ja, men sånn var det, du kom inn der som 14-åring, så var det egentlig bare sånn at deres, det var, du holder du under han når de drikker, og så holder du under de, og vi som ikke hadde, når vi var unge, så ikke hadde MeToo eller helt den der, hva som var seksuell trakassering, da er det, hva tenkte man da, jeg prøvde å tenke en gang, jeg tror ikke jeg har blitt utsatt for det. Og så var det hånden venneren min som sier, du blir truet med voldtekt, har du glemt det? Og så bare, åja, stemmer det. Ja, men det var jo bare en idiot. Sånn? Altså, vi klassifiserte det på en helt annen. Idiot, full, og så går vi videre i programmet. Så det, men nå er jo det for alt mulig, og nå er man, skal jo ikke man si det, men at, ja, jeg vet ikke hvor jeg skulle henne. Bare det at man hadde andre... Jo, men jeg håper jo at den her holdningen rundt det, fra alle rundt det, håper jeg er den som endrer seg mest. For det er et svin og dårlige mennesker. Det er vanskelig å forandre på bare sånn knips. Men den holdningen til, sånn at, jeg vet hva,
ikke gå bort til det bordet der, for der sitter Truls og de, og han har drukket sprit. Så bare holde unna de, i stedet for at folk går bort til Truls og var sånn, du må hjem, du har drukket sprit, vet hvordan dette går, Truls, du er helt håpløs. Så får han lov til å være der, alltid. Altså, det er ikke han som blir kastet ut, det er alle andre som sånn, nei, nå må det nesten bare gå, for det, ja, du vet hvordan de er. Jeg håper at de holdningene er. Ja, og det føler jeg det blir mer og mer konsensus for også da, at selv, for jeg tror noen av de gamle gubbene som har vært sjefer og fått med seg folk på hotellrommet, jeg tror at de er keen. At ikke de ser denne der usynlige, shit, hva gjør jeg nå, han gjør det, det kan jeg, hva skal jeg, at de kvinner blir satt i en vanskelig situasjon. Jeg tror noen av de rett og slett ikke har skjønt det, men at der er vi nå da. Det tror jeg jo, jeg synes det var interessant, men jeg vet ikke om du har sett The Morning Show. Nei, jeg har hørt om den. Er litt sånn, den er litt nyansert når det kommer til det der. Det er liksom, ja, Steve Carell spiller sånn nyhetsanker som får mange sexanklager bak seg, og så er det liksom ikke sånn, han er liksom ikke Weinstein dårlig, men han har gjort mye dårlige ting og vært oppført seg dårlig, og så føler han seg veldig urettferdig behandlet og bla bla bla, og så utover serien så blir det mye mer nyansert, og så ser du mye mer, kommer liksom mer og mer frem da. Og det er en veldig bra serie som ikke sånn moraliserer sånn direkte på hvem som er de verste liksom, men det, jeg synes den tar det opp på en ganske sånn fin og ganske sånn kommersiell, for det er en sånn underholdende serie. Jeg blir liksom ikke sånn deprimert av å se den, men det er noen deprimerende ting der. Ja, jeg skal se den. Ja, den er veldig bra. Jeg tror de holder på med, eller skal begynne med andre sesongen nå snart, men ja, det er Apple, ikke det er Apple, var ikke det der? Det er en grunn til at jeg ikke har sett den, skjønner du? Jo, det er Apple, ja, hva faen, jeg har Apple TV, det er en veldig rar greie. Men hva tror du, du som er i TV-bransjen, det er jeg lurer på, hva kommer til å skje med seriene frem og filmer og sånn? For dette her er jo sånn, det er så gigastort, at det må jo nevnes. Så alle serier, alle filmer må jo ha et eller annet handling nok. Nei, ikke, ja, me too, men jeg tenker på den her pandemien, altså at altså, hvordan man former den, altså, man later så mye, og det er jo også et spørsmål, skal vi late som at alt er normalt nå, eller at ikke det skjer, eller og når man sitter og skriver noe, så er det sånn at, ok, dere kan ikke skrive noe bilscener, vi kan ikke ha 5 personer inne i en bil, det går ikke, ok, greit, og så ikke det at vi har så mange sexscener, men det kan vi heller ikke ha, sant? Du, ikke noe nærhet, så kan du drive litt med sånn optisk illusjon på, det ser ut som de står mye nærere, men hvis det er et mor og et barn, så vil du jo at de skal klemme og ha denne der varmen, men nei, og i Sverige så er jo de kan godt være at de har holdt åpent hele tiden, men de er veldig strikte på disse tingene her, så man må bare skrive seg rundt det, og så snakker ikke man så mye om det, egentlig. Nei, men det er jo litt rart hvis alle serier, alle filmer skal liksom bare, altså det er rart hvis alle skal ha handling lagt opp til det, og så er det rart hvis ingen nevner, altså hvis serier ikke nevner i løpet av en ny sesong, og det handler, har handling fra 2020, så er det er jo litt merkelig hvis ikke det skal bli påvirket, men jeg bare lurer på om alt skal bli påvirket av det. Nei, det tror jeg ikke, men det er jo sant, denne vaskingen på den her. Alle vet hva det da betyr, men sikkert har du rett, vi må ikke glemme å få inn noen som bare går sånn som dette her, for det er de at nettopp tar på antibak. Så det er masse sånne, det er fascinerende å se på, hva, på et halvt år, hva som er normalt. Jeg synes det gikk sånn 2 dager, så var det liksom, da var jeg vent meg til den nye virkeligheten. Ja, men jeg har jo, ja. Nei, det var bare så rart, men sånn, ja, nå stenger vi ned samfunnet, så var det sånn, ja, da er det sånn vi lever, og så, nå skal vi begynne å åpne opp igjen, og så bare, ja, ok, da prøver vi å leve sånn, altså, hvordan vi levde før, er jo, det blir preget på samme måte som du ser det røyking på kaféer og sånn i gamle filmer, at alle sitter og røyker inne. Nå ser jeg på filmer, så klemmer alle hele tiden, så sånn, ja, det var det vi holdt på med før, vi klemmer, vi liksom masse fremmed, og håndhilste på alle, og stod nært hverandre, det er jo litt sånn, I dag så jeg, det var faktisk, jeg skal bare sjekke en episode av Fleabag, hvor hun står i kirken og håndhilser på veldig mange. Jeg tenkte, det skjer ikke. Det hadde ikke gått i dag. Du står ikke og håndhilser, og det synes de jo egentlig bare greit at vi kan kutte ut. Men bare en sånn liten ting som bare ikke er lenger. Så når jeg tar bussen, så er det, for jeg har alltid vært sånn som har, jeg har en kompis som sa det at han bodde i London, så besøkte jeg han, og så tok vi T-banen, og da var jeg sånn, ikke ta på ting, liksom. Jeg prøver å stå sånn at jeg ikke skal ta på noe, for det er så skittent, og vasket alltid hendene mine, at nå sier han, åja, nå, og det har gjort så inntrykk på han.
Men nå skjønte han det. Men når jeg går på bussen, så er det ganske digg å se hvordan folk unngår akkurat det samme. Ikke ta på. Du kan sitte på en buss uten å ta på noe særlig. Du kan rett og slett. Og da blir jeg så glad når jeg ser at folk går sånn, trykker på døren, sånn, ja, nå er vi der, folkens. Det er digg. Jeg håper det blir sånn alltid. Ja, men jeg har vært det motsatte. Jeg har vært sånn at jeg har aldri brydd meg om hva jeg har tatt på. Jeg har alltid tenkt at det der bygger opp immunforsvaret, det gjør meg ingenting. Jeg blir veldig lite syk, men akkurat nå så er det sånn, nei, nå kan ikke jeg gjøre det lenger. Nå må vi, skal ikke ha det der i meg, og jeg skal ikke spre det videre i hvert fall. Og jeg har jo, ja, både foreldre og besteforeldre og andre rundt meg som jeg ikke har lyst til at skal få det. Så nå er det, ja, nå er det mye mer vasking og antibakking og tar ikke på ting. Og, ja, det, nå er jeg blitt en sånn fyr som jeg så ned på før. Å, så koselig. Men det har jeg også hørt sånn Jonas Bergland snakke om, sånn å holde på en sånn bussstang, at det er sånn urt, det er liksom urt. Han sier det jo, han er lege. Ja, men det er godt å høre. For det at, ja, han er vokst opp med lege, og det er han som har preget meg. Han er jo ikke bakteriofob, han er jo helt galskap. Ligger og ruller rundt i møkken. Med åpne sår, han er jo helt ikke kontroll på seg. Han slikker på alt. Må legge seg inn snart. Jeg var på trening, og det var rett før de stengte ned treningssenteret. Så folk var liksom, Frank, hvordan gjør vi det her? Og så gikk jeg på et løpebånd, og så kommer det en fyr som kjeller meg ut, og bare sier, fuck, hva faen, jeg hadde musikk i hverandre, hva er det du vil? Nei, jeg skal være der. Du er jo ikke, du var jo ikke, du kommer nå. Ja, men jeg har smørt deg ned med antibak, så han var begynt med det. Men uansett, det var en sånn konflikt med det dumme løpebåndet, og da så jeg rundt, det var bare sinnssykt mye andre ledige, men han skulle ha den, greit, jeg flytter meg. Så går vi videre, og så trener man med sånne manualer, og da gikk han bort, og så tok han, men da var det like før jeg gjorde sånn, vær så god. Men da skulle han faen meg ha manualene mine også, men da var ikke det så nøy, så de bare tok han, det hadde han kanskje ikke gjort i dag, men da tenkte jeg, ok, au. Ja. God historie for virkeligheten. Du, vi gir oss for, den middelsgode historien. Jo, en forbannede idiot i piqué-skjorte, altså jeg kunne drept han. Ah, du, nå har vi pratet i over en time, så nå må jeg faktisk få filmet noen greier som jeg skal klippe ferdig til morgen, så dette kommer til å bli en lang natt. Men du, det var jo ekstremt hyggelig å prate med deg. Hyggelig om det. Du sa du skulle sabotere, men det har ikke du gjort på noen som helst måte. Nei, det er veldig, de kommer sigende på deg. Jeg saboterte deg subtilt. Bare våkne en natt. Hvis ikke det er siste historie på. Bare vent og se. Nei, det var veldig, veldig hyggelig. Du får kose deg med din, og ja, god bedring. I like måte, og lykke til på kampen i helgen. Takk for det. Ha det bra. Ok, ha det. Ja. Litt deilig å prate med bergensere, i hvert fall som bor borte i Oslo. Jeg tror de savner, om ikke Bergen og været og alt det, men så savner de litt kulturen. De savner stemningen, de savner bergensere. Det var Mia Hundvin, mitt navn Kristoffer Kjellrup. Ja, vi holdt på litt lenge, vi gjorde det, men det var veldig hyggelig. Og jeg har jo så å si vokst opp med Mia på TV, og så plutselig hun inn i TV-bransjen, så møter hun i litt sånn her og der, og hun er ja, like charmerende og herlig som man skulle tro. Tusen takk for alle som ser på, og ha det bra. Vi spiller oss ut med, skal vi ta England sin nasjonalhymne. Det var ikke med vilje engang. Det var rett og slett bare meg som er dårlig å spille piano. This was life.